I denne ukens brus møter vi noen unge filmskapere. I kunstskolen blir vi med inn I Edvard Munchs sin verden. Men først skal vi ta turen til Stavern som snart klar for festival. Sommeren godt I gang, og en av de store begivenhetene I fylket Stavernfestivalen. Til tross for fjorårets suksess, hevder festivalsjef Roger Albin at mye skal forbedres. Vi forbedrer hele området, stort. Vi gjør mye med maten. Vi forandrer på alt som har med matserveringen og spesialiserer det ganske mye. I tillegg til å gjøre området mer strømlinjeformet. Det det. Og sånn artistmessig vanskelig og egentlig å toppe det på noe vis. Vi hadde veldig fin line-up I fjor. Føler vi har fått veldig bra line-up I år også. Sånn som Sting en av de. Fantastisk grei. Han på verdensturné og kommer hit som eneste sted I Norge. Så har vi Villa Jern, som også eneste sted I Norge, som for de litt yngre. Har solgt 200 millioner skiver til sammen. Fantastisk artist det også. Whatever doesn't kill you only makes you stronger so I'm gonna get stronger coming like a battering ram I'm knocking down the door again I og med at det såpass store artister så har de såpass store krav både på når de hospitality og det tekniske og ikke minst publikumsmessig og arrangøren må kunne levere og det har vi klart det har vi bevist sakte men sikkert og da klarte vi å få det til gitt Men du sa, jeg elsker deg, du vet det gjør. Kurt Nilsen har kommet sannsynligvis med en gjeng venner. Han da, det 10 år siden han vant Idol. Og jeg har hørt rykter om at det kommer en god del fine gjestartister med. Det blir spennende. Så begynte det å flø Og du sa Jeg elsker deg Jeg ønsker folk hjertelig velkommen Og til en festival som En bedre festival enn noensinne I Stavern Og De må fortsette hvis de skal ha billett For det snart utsolgt Og det gøy for oss Det sånn at Thomas har laget film lenge, og jeg skriver litt. Så hadde vi en liten samtale på en biltur. Da vi tenkte at nå må vi gjøre noe sammen. Og sammen satte de to søskenbarna I gang med å lage kortfilmen Tomrom. En 15 minutter lang film som skal ha visning på Bølgen I Larvik nå på lørdag. Det Ardian, som han heter, som hovedpersonen. Han rundt 20 år, og han har en sorg som hjemsøker han etter brorens plutselige død. Jeg vil ikke si for mye, men det det dere får vite, og så får dere komme og se hvis dere vil vite mer. Thomas bare 16 år, men har likevel jobbet med film lenge, og har mange viktige roller I denne produksjonen. På den filminnspillingen her så jeg filmregissør, og en filmregissørs oppgave jo da å ta seg av det visuelle på filmen. Hvordan filmen ser ut, og ja, hvordan skuespillerne gjør seg, og ja, I det hele tatt. Og så har jeg I tillegg skrivet manus sammen med Caroline, og så har jeg også klippt filmen. Så det blir litt mye. Litt av hvert. Ja, litt av hvert. Men sånn det. Hva det som gjør at du får til alt dette her? Nei, jeg vet ikke. Det jo en driv da. Jeg har lyst til å
komme videre. Mm. Jeg tenker helt til at når jeg sitter og klipper, så, selv om det ikke er så motiverende eller regisserer, så, så vet jeg at jeg må nødt til å gjøre det for å komme videre. Da. Og det er også en stor motivasjon å ja, få tilbakemeldinger og, i det hele tatt. Det er veldig viktig for meg i hvert fall. Ja, videre, hvor langt da? Til Hollywood, nei, jeg vet ikke, nei, kanskje nei, til høyt opp i Norge da, eller ja, jeg er litt usikker om jeg skal til utlandet eller være her. Litt Hollywood, kanskje. Ja. Det er ok. TNC Films kaller de produksjonsselskapet sitt, og har engasjert en stor stab for å få filmen klar til lerretet. Nei, vi har vært en gruppe på, ja, i hvert fall 30 stykker som har vært innom å hjelpe til både teknisk og som statister eller som skuespillere eller mindre roller. Mm. Og så har vi folk som lager musikk, og så har vi folk som har hjulpet oss med lyddesign, og så har vi folk som ja, ja, hjelper oss med ulike ting, fotografering. Mm. Mm. Scenograf, kostymeansvarlig, sminkør. Mm. Så det er mye som skal gå ihop. Ja, det er det. Og det er også en utfordring, tenker jeg da, og ja, i det hele tatt holde styr på så mange mennesker. Og det er også veldig gøy, da, tenker jeg, at så mange mennesker har lyst til å være med på prosjektet vårt. Mm. Hva er det vanskeligste med å lage kortfilm? Jeg tror kanskje det er å få alt til å fungere som det skal. Ja. For det er så mye som skal fungere. Det er stedet vi er på, det er å få skaffe strøm, det er at alle møter opp til riktig tid, at alle ting er der, at kostymen er på, og været, og det er alt mulig, så det, men det har gått veldig bra, men vi har jo møtt på noen utfordringer, men vi har taklet de, så det har gått bra, men det blir litt sånn, du blir litt nervøs, og du kjenner at, ok, hvordan går det her? Men det er jo det jeg tenker, det er det som er indie-film, da. At vi jobber med de situasjonene vi er i, plutselig så pøsregner det, og da kan vi ikke gjøre så veldig mye, men det er jo bare å kjøre på, og ja. Plutselig så er det variabler som detter ut. Vi mistet strømmen en kveld, det var ikke så gøy. Plutselig, rett før vi skulle begynne å spille inn, så gikk strømmen. Og da måtte vi finne en ny løsning. Mm. Men sånne ting dukker opp hele tiden, og det er jo mange sånne ting med skuespillere som ikke dukker opp. Eller, ja. Det er alltid noen som ikke finner frem, eller location som ikke er på plass, eller ja, et filmkamera som har, ja, plutselig har lite batteri, eller så plutselig en bom som ikke funker, og så er det, ja. Det er mange ting. Mm. Ja, booking og utstyr og ja, mye som kanskje som skal folde ihop. Nei, hva er det aller morsomste da? Det aller morsomste, det er å, jeg synes det morsomste er å få tilbakemeldinger. Det må jeg si. Det morsomste er å liksom samarbeide og så vite at liksom det, når andre ser på arbeidet du har gjort da, så synes de det er kult. Det synes jeg er noe av det beste. Det er derfor vi lager film. Mm, og så er det morsomt å samarbeide også så mange sammen, og bli kjent med nye mennesker, og bare se resultatet, og så tenke bare sånn, oi, det her var faktisk ganske bra. Og så kunne si det selv, at en er fornøyd. Så vi har hatt noen sommerfugler i magen og sånne ganger, at en ble litt overrasket, synes det var kjempebra. Så da er det verdt det. Et halvt år, kommet ned til 15 minutter. Det er verdt det også, det er det. Det er skikkelig verdt det, faktisk. Utrolig nok. Ja. I utstillingen Munch by Others så ser vi veldig tydelig hvordan Munchs maleri Skrik har dannet utgangspunkt for en rekke adopsjoner. Og Tracy Emin, en av Storbritannias største kunstnere, har brukt Munchs Skrik i en rekke verk.
Her ser du en installasjon som heter There is no Christmas tree. Og utgangspunktet her Tracy Emins egen barndom. Ofte var det slik at moren jobbet hele julen for å klare å brødfø familien. Og opplevelsen da av at ikke var noe juletre der, at det ikke var jul, at det ikke var julepynt, var en sterk opplevelse for Tracy Emin, og det har hun gitt uttrykk for her. Men installasjonen ganske sammensatt, for den viser også til barnets frykt. Her ser vi en barnestol, og så ser vi en gassmaske. Og Tracy Emin forteller at hun som liten var livredd slike gassmasker, at de hadde et fryktinngytende påvirkning på henne. Samtidig så kan denne gassmasken, som hun da bærer i atelieret sitt, og uttrykker et skrik ved, referere til miljø og forurensning og angsten for naturkatastrofer og klimaendringer. Og Tracy Emin har ved en rekke anledninger sagt at Edvard Munch hennes favorittkunstner, og at maleriet Skrik hennes desidert favorittmaleri. Vi kan også legge merke til en liten detalj i titel på dette verket, for det heter ikke There is no Christmas tree. Det heter There is no Christmas tree. Og det handler faktisk om at Tracy Emin rømte hjemmefra når hun var 13 år og fikk ikke en ordentlig skolegang. Hun kom tilbake da som 16-åring og begynte på en kunstskole, noe som reddet livet hennes. At hun ikke har lært ordentlig å skrive, bruker hun som et poetisk verktøy i kunsten sin. For Tracy Emin gjør som Munch. Hun skriver sitt liv. Hun viser til sårbarhet, til melankoli og ikke minst til forholdet mellom seksualitet og angst, som så gjennomgripende i alle hennes verker. Tracy Emin har også et annet verk på utstillingen som mange betrakter som det mest berømte verket, kanskje etter Andy Warhols After Munch-serie, som vi viser i andre etasjen. Og her så reiser Tracy Emin til Oscarsland og gjør et skrik. Hun på en måte realiserer skriket. Titelen på verket Hommage til Edvard Munch and All My Dead Children. Og det handler om hennes egen traumatiske opplevelse av å velge å ta bort for å kunne realisere seg som kunstner, så står hun overfor veldig vanskelig valg. Å bli alenemor, å forsørge et barn, eller å gjøre kunstnerisk karriere. Så velger hun da å ta abort, men det får en veldig sterk følge for henne mentalt. Hun lider av det i mange år etterpå, og tematiserer dette såret. Det mildet på en ro og en meditasjon over selve stillbildene, som nesten har et romantisk preg. Så kommer det til skriket som en enorm kontrast til dette meditative, vakre landskapet. Og legg også merke til at det en symbolikk her, for Tracy Emin ligger som et foster. Så hun på en måte skriker ut den smerten som hun føler ved tapet av sitt eget foster.